President, også jeg må få lov å takke utenriksministeren for en grundig redegjørelse. Men det skal jo sies at det er jo ikke så lett å redegjøre for brexit sine mange konsekvenser, så uoversiktlig som situasjonen er. Naturlig nok så har redegjørelsen blitt preget av brexit og brexit sine konsekvenser for Norge, og det synes jeg er riktig. Det pågår en debatt initiert av SV om å utrede alternativet til EØS-avtalen for Norge. Det er ingen grunn til å utrede slike alternativ. Brexit synliggjør alternativene for Norge på en ganske tydelig måte. Dersom Norge ønsker å gå ut av EØS-avtalen, så må Norge igjennom den samme prosessen med å forhandle om utredelse, overgangsordninger og fremtidige avtaler. Norges situasjon vil være ganske lik Storbritannias sin situasjon, men vår forhandlingsmakt er vesentlig svakere enn britenes. EU vil neppe gi mer til Norge enn de har gitt til UK. President, forholdet mellom EU og Norge er skjevt. EU består av 500 millioner mennesker, Norge består av 5. Tilgang til et indre marked bestående av 500 millioner mennesker på hjemmemarkedet sine rammebetingelser er en fordel som ikke lar seg erstatte av noe annet. EØS-avtalen står i en særstilling hva gjelder norske avtaler til EU. Norge og norske økonomiske interesser er mer avhengig av EU enn EU er avhengig av Norge. Dessuten så hindrer EØS-avtalen at EU vil bruke et handelspolitisk press mot Norge. Det sikrer oss deltakelsesrett, og mye tyder på at kun et EU-medlemskap vil være bedre enn den nåværende EØS-avtalen. President, et trygt Europa fordrer et stabilt og sikkert Europa i hele Europa. EØS-avtalen har vært et springbrett til deltakelse på andre politiske områder enn de rent handelspolitiske, justisområdet og i det seneste også på forsvar- og sikkerhetsområdet. Norge deltar som den eneste ikke-EU-nasjon i Europas forsvarssamarbeid, det europeiske forsvarsfondet, i forskningsdelen. Det er viktig for norsk forsvarsindustri. Jeg imøteser den utredningen som er varslet om Norge skal gå inn i selve industridelen. Men det er ingen tvil om at Norges forsvarsindustri, som er så høyteknologisk, høykompetent og så internasjonal, antagelig vil ha stor interesse og utbytte og kunne delta fullt ut i denne ordningen. President, representanten Navarsete ba høyrepartiene besinne seg og knytte det opp til PESCO. Er det noen som kanskje bør besinne seg i denne saken, så er det kanskje Navarsete selv. For det første er det ikke bestemt at Norge skal inn i PESCO-samarbeidet, og det er ingen tvil om at PESCO-samarbeidet har noe for seg, men det må komplettere NATO og ikke dublere NATO sine kapasiteter. Og så til representanten Lysbakken, som sa at EØS-avtalen var en abonnementsordning på høyrepolitikk. Så forvridd går det an å analysere, om jeg skal tillate meg å bruke det ordet, Norges forhold til Europa. Hvilken abonnementsordning er det SV ønsker? En ordning med toll, restriksjoner på bevegelsesfrihet, en masse andre restriksjoner som vil sette norske arbeidsplasser og bedrifter i spill. Til slutt, president, så vil også jeg takke for at regjeringen har lagt ned et så betydelig arbeid for å sikre Norges interesser uavhengig av hva UK sitt situasjon skulle bli med EU. Storbritannia er en veldig viktig partner for Norge i EU, og derfor er det viktig at vårt forhold til Storbritannia kan videreføres minst mulig smertefullt, for å si det slik, i fortsettelsen, uansett hva UK måtte bestemme seg for. Den som lever får se. Takk.